I denne første modulen til grunnkurs I naturfag så ser vi på naturvitenskapene, fordi det gjelder å forstå at naturfag på skolen tar kunnskap fra flere vitenskaper som det går an å studere. Og det greit å kunne navnet på dem og hvordan de bygd opp. Fysikk, start med det, det studie av naturens lover først og fremst, for eksempel bevegelseslovene, det derfor jeg har tatt med et bilde av en Newtons vugge, som dette her faktisk heter. Kjemi, som studie av naturens byggeklosser og deres egenskaper, særlig reaksjoner når de reagerer med hverandre. Biologi, som studie av levende organismer. Geovitenskap, som studie av jorden. Og astronomi, som studie av verdensrommet og himmellegemene, det vil si alt som I verdensrommet, for eksempel stjernene og planetene, som vi kan se på stjernehimmelen. Dette de fem naturvitenskapene altså, men det går an å dele dem opp enda mer for å studere, at man studerer ulike ting innen hver av dem. Da. Så fysikk har ulike grener, igjen fysikk handler om naturlover og ser også på materie og bevegelse, kraft og energi, og deles blant annet inn I atomfysikk, dreier seg om å se hvordan atomer bygd opp, og kjernefysikk, da går man enda dypere, det handler om kjernen I atomet, og radioaktivitet for eksempel, det går inn under kjernefysikk. Partikkelfysikk går enda dypere, og ser på de individuelle minste partiklene som materie laget av. Optikk handler rett og slett om studie av lys. Og klassisk mekanikk, det der bevegelseslovene går inn. Klassisk mekanikk, det handler om makroskopiske objekter, ting som det går an å ta og føle på, nær sagt. Mens kvantemekanikk, det er mekanikken da for de minste partiklene og atomer også. Termodynamikk handler om varme, temperatur og trykk og slike ting. Elektrodynamikk handler om elektrisitet selvfølgelig. Og så har vi generell og spesiell relativitet, som det Albert Einstein bidro med, som dreier seg om forholdet mellom rom og tid, så spesielt som det og det faktisk også med på å forklare tyngdekraft på en dypere måte enn det Isaac Newton var I stand til. Og så over til kjemi, som handler om naturens byggeklosser og deres forbindelser, egenskaper og reaksjoner, og deles blant annet inn I analytisk kjemi, som veldig enkelt og kort forklart handler om å oppdage nye grunnstoff, og det de ulike atomene som finnes, og plassere dem da på den periodiske tabellen som viser alle grunnstoffene vi har. Fysikalsk kjemi, som mer som et bindeledd mellom kjemi og fysikk, og det inkluderer for eksempel kjernekjemi, som ser på hva radioaktivitet har å si for kjemi, elektrokjemi, og plasserer elektrisitet inn I kjemi, fotokjemi, som vil si lys og kjemi, og spektroskopi, som henger sammen med det også, som dreier seg om at de ulike grunnstoffene avgir veldig bestemt lys, og har en sånn signatur på den måten. Videre så har vi organisk kjemi, som vil si studie av organiske molekyler, altså en sammensetning av grunnstoff der karbon veldig viktig, så det noen veldig bestemte molekyler vi kaller organiske I denne merkelige tegningen for eksempel. Dette et organisk molekyl, og vi ser at O står for oksygen, H for hydrogen, og så det en som mangler, og det karbon, som egentlig I alle disse knekkene her, da, der det ikke står noe. Så karbon veldig viktig, og dette inkluderer også biokjemi, som selvfølgelig også går inn under biologi, som handler om de kjemiske reaksjonene I kroppen, som bruker organiske molekyler. Og hvis man har organisk kjemi, så har man selvfølgelig også uorganisk kjemi for alle andre molekyler, særlig de som baserer seg på metall og eller forskjellige ting. Og så over til biologi, som handler om levende organismer, og deles blant annet inn I anatomi, som vil si hvordan kroppen bygd opp, og hvilke ulike organer finnes.
Mens fysiologi handler om hvordan de organene fungerer, hvordan kroppen fungerer. Cellebiologi, når vi begynner også å se enda dypere i levende organismer, dette er liksom på en måte den minste bestanddelen, da. Så selvfølgelig består disse her av atomer de også, men levende organismer består av celler, og biokjemi, som jeg nevnte, det disse kjemiske reaksjonene som skjer i kroppen, skjer jo gjerne innenfor cellene. Neurovitenskap handler om studiet av hjernen, og der er det veldig bestemte celler da, som vi kaller nevroner, som er veldig spennende. Og så er det genetikk, som studerer genene i DNA-et, og hvordan man arver egenskaper altså. Og dette henger også sammen med molekylærbiologi, fordi man er nødt til å studere DNA fra ståstedet til molekylene som det består av. Og så utover dette så inkluderer biologi botanikk, som er studie av planter, zoologi, som er studie av dyr, marinbiologi, som mer spesifikt studerer dyr og planteliv i havet, og økologi, som studerer altså hvordan alle disse levende organismene lever sammen i et miljø. Mikrobiologi kan vi også nevne, som studerer mikroskopiske organismer. Det er også mikroskopiske dyr og bakterier. Paleontologi, litt vanskelig å uttale, som også går under geovitenskap, handler om studiet av organismer som ikke lever lenger. Går langt tilbake i tid. Evolusjonsbiologi henger jo gjerne litt sammen med det, om hvordan organismer har endret seg over tid, over millioner og milliarder av år. Så geovitenskapene, for jeg har nevnt geovitenskap som en vitenskap, men her er det veldig forskjellige fagfelt egentlig da, under her. Dette her handler om jorden, dens byggeklosser og fysiske systemer blir delt inn i særlig geografi, om hvordan verden ser ut, og geologi, som studerer de ulike steinene som jorden egentlig er bygd opp av, og dette inkluderer mineralogi, som studerer mineralene. Man har oseanografi og hydrologi, som studerer havene. Vi har meteorologi, som studerer atmosfæren og vær, og klimatologi, som studerer klima over et langsiktig perspektiv. Og paleontologi, som dukker opp her igjen, som vil da studere hvordan verden var millioner av år siden. Og så astronomi til slutt her. Astronomi, som igjen handler om verdensrommet og himmellegemene, deles inn i observasjonsastronomi, som vil si bare å observere og kartlegge det som finnes i verdensrommet ved bruk av et teleskop, for eksempel. Og så mer sånn i dybden her er astrofysikk. Da er man opptatt av å stille spørsmål ved å finne ut av hvordan ting i verdensrommet fungerer. For eksempel dette merkelige bildet, hva i all verden er dette? Dette er faktisk levninger etter en stjerne som sprengte. Og hvis du stiller spørsmålet hvorfor den sprengte, så er det et spørsmål innen astrofysikk som de har funnet ut av. Og så kosmologi til slutt, som ser på det største av dem alle, det er hele universet under ett. Og henger egentlig sammen med astrofysikk da. Og Big Bang, det går inn under kosmologi, for det gjelder hele universet. Så det var ganske kort fortalt. Takk for at du fulgte med.